Hei, vi skal nå se på hvordan vi oppretter blueprint-emner i Canvas. Det noen forutsetninger. Først og fremst så må brukeren din ha rettigheter til å opprette emner, og så må blueprint-funksjonaliteten være påslått for Canvas-installasjonen du benytter. Jeg har to emner på dashboardet mitt her. Et emne som heter Test Blueprint, som da vil være dette blueprint-emnet, og et emne som skal benytte blueprint, som heter, kjekt nok, emne som skal benytte blueprint. Vi kommer til å bytte ganske ofte mellom disse emnene i denne filmen. For å markere hvilket emne jeg faktisk befinner meg i til enhver tid, så har jeg lagt til, nede i høyre hjørne, en blå heksagon om vi akkurat nå i filmen befinner oss i blueprinten, og en grønn heksagon om vi befinner oss i emnet som skal benytte blueprinten. Men først, la oss se på emnet som skal benytte blueprint. Dette vil da være et helt ordinært emne i Canvas. Og dette et helt tomt emne, inneholder absolutt ingenting, bortsett fra at jeg lagt til som lærer der, og her kunne vært en studenter, etc. Men vi har ingen oppgaver, ingen filer, og ingen sider, eller tester. Så det et helt tomt emne. Så går vi inn og ser i blueprint-emnet. Her det definert en forside, som da en side med litt innhold. Vi har noen oppgaver i form av en oppgave og en test. Vi har en fil av type PowerPoint-fil, og vi har definert noen moduler. En modul som heter introduksjon, og en som heter oppsummering, og så har vi referanser til de ulike ressursene i disse. Det jeg da ønsker å få flyttet alt innhold i blueprinten over i dette emnet. Det kunne vi jo for så vidt gjort ved å eksportere innholdet og importere det i dette emnet, men ved å benytte blueprint og koble disse sammen, så vil endringer du gjør i Blueprint synkroniseres ned i emnet som tilkoblet Blueprinten. Men vi skal se at vi kan definere noen unntak til dette. Men først og fremst, vi har dette emnet som tomt. Vi har Blueprint-emnet. Det første jeg må gjøre å gjøre dette til et reelt Blueprint-emne. Det har jeg ikke gjort enda. Man går inn i et emne, og det som viktig her at emnet ikke kan inneholde studenter. Den kan inneholde lærere, men ikke studenter. Jeg går på innstillinger i Blueprint-emnet, og slår på emnet som en emnemal, altså Blueprint. Vi får opp informasjon om hvorvidt vi ønsker å låse visse objekter. Dette skal vi se på senere, så jeg velger å bare ha dette slått av enn så lenge. Dette skal vi se på nærmere senere i filmen. Velger oppdatert emnedetaljer. Det som skjer når du har gjort et emne til et Blueprint, at oppe i høyre hjørne i nettlesevinduet, så får du en slik blå fane. Hvis du klikker på denne, så vil du få opp to lenker, en som går til assosiasjoner, det vil si tilkoblede kurs og oversikt over dette. Så langt så har vi null kurs, og en link til en synkroniseringslogg. Utover dette så vil vi, når vi gjør forandringer på innholdet i Blueprint, få opp en synkroniseringsknapp, som da vil synkronisere innholdet i Blueprint med de emnene som tilkoblet. Men først, la oss koble til dette emnet da, og alt slik gjør du da via Blueprint-rommet. Og det gjør vi via assosiasjoner, og jeg søker etter dette emnet. Vi får da emnetitlen, emnekoden, hvilket semester det tilhører, og eventuelt SIS-ID. Nå dette et manuelt opprettet rom, så vi har ikke noe import-ID her. Og hvem som lærer i emnet. Og det flere lærere, så dukker de også opp her. Jeg hooker da for emnet som skal benytte Blueprint, at dette det emnet denne Blueprinten skal synkronisere mot. Og vi kan koble mange slike emner til en blueprint. Men et enkelt emne kan kun koble til én blueprint av gangen. Jeg velger lagre. Og får beskjed om at tilknytninger lagret. Og du ser at den automatisk synkroniserer første gang. Dette kun første gang, så skal vi se hvordan det fungerer etter hvert som vi oppdaterer. Nå går jeg tilbake til dashboardet og går inn i dette emnet som nå tilkoblet, og som skal ha blitt synkronisert med Blueprint. Og det har skjedd. Vi har fått satt en forside. Hvis vi går til moduler, så har vi fått modulene introduksjon, oppsummering med referanser til innhold som javascript.pptx, som PowerPoint, og vi har en oppgave, og vi har en test. Hvis vi går til hjem igjen, da har vi denne forsiden som da identisk med den som i Blueprint. Så hva skjer om jeg går inn i Blueprinten og sier rediger denne? Og så skriver jeg det at velkommen til Blueprint. Dette meget viktig. Jeg velger å lagre siden. Så jeg åpner denne blå fanen her. Så vil den si at det har skjedd en usynkronisert endring. Og spør da om vi ønsker å synkronisere.
Vi kan velge å inkludere emneinnstillinger og sende meldinger til de som tilknyttet emne. Jeg ønsker ikke dette nå, så jeg velger bare synkronisere. Og den manuelle synkroniseringen må vi gjøre hver gang vi har gjort endringer etter første gangs oppkobling. Hvis jeg nå går til emne som benytter denne og oppdaterer forsiden, kan vi se at endringen i Blueprint også har skjedd her. Så synkroniseringen fungerer. Men det kan hende at man ikke ønsker at alt i det emnet som er koblet til Blueprinten skal være helt likt. For eksempel så kan vi fått ned en forside her, og jeg ønsker veldig mye av denne informasjonen, men jeg ønsker å gjøre min egen vri på det i emnet. Da kan jeg koble dette fra synkroniseringen, og det gjør jeg ved å redigere innholdet. Og hvis jeg da sier at overskriften er velkommen til Blueprint, og jeg tar vekk dette bildet for eksempel, og lagrer denne, så sier jeg faktisk ifra til Blueprint at dette emnet skal ikke lenger få oppdatert denne siden. Og det kan vi se på. Hvis jeg går tilbake i Blueprint, velger å redigere igjen denne forsiden, og sier at dette er meget, meget viktig. Lagrer. Gå på den blå fanen. Den sier jeg har en usynkronisert endring, og vi synkroniserer. Men selv om vi har gjort dette nå, så kan vi i det tilkoblede emnet se at hvis jeg oppdaterer denne, så skjer det ikke noe. Fordi vi har redigert på siden, og da implisitt sagt at ikke oppdater denne lenger. Det kan være tilfeller hvor vi ønsker kanskje å bare benytte oss av deler av innholdet fra en blueprint. Men det er to måter å angripe dette på. Den første er, og det er en anbefaling fra min side uansett, å holde så å si alt i blueprinten upublisert. Bortsett fra eventuelt forside som må være publisert for å kunne være en forside. Da. Så her i moduloversikten i Blueprint så er ingenting publisert. Det vil si, hvis jeg går inn i emnet som er tilkoblet, ser på moduler her, så er heller ingenting publisert. Det vil si at jeg som lærer har da muligheten til å si, ok, denne introduksjonen, den ønsker jeg å publisere. Men avvent oppsummering. Eller kanskje jeg aldri ønsker å ha oppsummeringsmodulen publisert. På den måten så kan jeg da i mitt emne justere hvilket innhold fra Blueprint jeg ønsker å formidle til mine studenter. Jeg velger å bare slå publisering igjen, men vi kan også justere dette på en annen måte. Vi kan gå inn og slette de ressursene vi har fått fra Blueprint, og hvis vi sletter noe, så vil ikke den fortsette å synkronisere endringer på det elementet. La oss si at under introduksjonen her har vi en PowerPoint. Den ønsker jeg ikke i mitt emne i det hele tatt. Jeg ønsker for eksempel å legge til min egen i stedet. Det jeg kan gjøre da er å gå til denne PowerPointen som da ligger under filer. Jeg har oversikten her, og jeg velger å slette denne filen. Og da er den borte. Vi går tilbake til moduler, og så lenge vi sletter filen, så vil den også forsvinne fra modulene. Og uansett hva jeg gjør i Blueprint som vi er inne i nå, som inneholder denne filen, så vil ikke den fortsette å synkronisere filen til det tilkoblede emnet. La oss laste opp en ny fil. Her, bare sånn for å illustrere. Et bildefil bare. Da har vi to filer her. Så jeg går til en blueprint-fan, så sier den at det har skjedd en endring, og jeg velger å synkronisere. Og jeg går tilbake igjen til det tilkoblede emnet. I oversikten over filer. Og vi finner bare bildefilen. Og siden vi har bare en fil her nå, så viser jo det da at vi via dette emnet, ved å slette PowerPoint-filen, har sagt at denne filen ønsker vi ikke lenger. Og på denne måten så kan man da justere på innholdet Blueprinten leverer. Men det kan hende at vi ikke ønsker at emner som er tilkoblet en Blueprint skal kunne få gjøre disse endringene. Det vi kan gjøre i Blueprint da, er å låse innholdet. Så la oss se på det. Her nå i Blueprint-emnet mitt, går til moduler her, bare for å vise. For å kunne låse, for eksempel at man ikke skal kunne forandre på oppgaveteksten her, så må vi først gå inn i innstillinger, vi så vidt på det i stad, og velge generelle låste objekter. Vi kan da si at alt innhold skal låses hvis vi velger å låse elementet. I tillegg poeng, forfallsdato og dato for tilgjengelighet. Men dette vil da gjelde alle elementer. Tester, oppgaver, sider, og så videre. Men hvis vi ønsker økt granularitet på disse innstillingene, så kan vi velge låste objekter etter type. Hvis du huker av denne, så kan vi velge hva skal låses om vi låser en oppgave.
for eksempel innhold og poeng. For diskusjoner så ønsker vi kanskje ikke å låse noen ting, at man ikke skal kunne låse diskusjoner. Sider, så er det jo bare innhold, det er ikke noe mer på disse sidene. Filer, også innhold. Tester, og la oss si i testen så ønsker jeg kun å låse innholdet, men poeng og forfallsdato og data for tilgjengelighet skal kunne justeres i det emnet som er tilkoblet. Jeg velger å lagre dette. Går til modulene. Og sånn der nå, så er ingenting låst. For å kunne låse, så må jeg trykke på disse ikonene her. Hvis det ikke er et låsetegn her, så vil denne være utlåst. Men la oss låse både oppgave og evaluering, og synkronisere denne låsingen. Jeg går tilbake til emnet som er tilkoblet blueprinten, og la oss se på moduler her. Nå ser vi at både oppgave der og evaluering her har et låst ikon. Det betyr ikke at jeg kan gjøre noen forandringer, men vi sa jo det at på en oppgave så skal poengene være låst og innholdet være låst. Vi klikker oss inn i oppgave igjen, så får vi beskjed om at det er ting her som er låst, og her står det at det er innhold og poeng. Hvis jeg prøver å redigere denne, så får jeg ikke redigert innholdet som det er informasjon her, og jeg får ikke justert poeng. Men jeg kan velge de andre innstillingene. Hvordan jeg skal vise karakter, innleveringstype, gruppeoppgave, og når frister og slikt der. Går tilbake til moduler, og på evaluering står det at det er låste aspekter her også, og her er det kun innhold. Så hvis jeg trykker rediger, så får jeg ikke lov til å forandre formuleringen her, men jeg kan tildele poeng. Dette var det jeg hadde om det å sette opp blueprint, og det å justere synkronisering fra blueprint til disse emnene.